Velkommen til Litteraturhuset Fredrikstad og til vår litterære julekalender, fjerde søndag i advent. Forfatter og journalist Lars Tore Bø har gitt oss et bredt spekter av julelitteratur, og i dag så skal vi til Barnas jul og til Alf Prøysen. Hva har Prøysen betydd for vår julefeiring? Ja, det er nesten umulig å svare enkelt på det. Hvis vi skal bruke et ord som den norske folkesjela, og kanskje vi kan gjøre det nå i jula, for den finnes vel et eller annet sted. Og hvis vi skal snakke meningsfylt om den og jul, så kommer vi ikke utenom Alf Prøysen. Og det er mye å velge på når vi snakker om Prøysen og jul. Men hva er det du har tenkt å lese? Ja, dette var ikke noe lett oppgave da, Peri. Det var liksom å bla og dukke litt ned og se, men jeg landa nå på tre fortellinger som gir oss kanskje Prøysen fra en litt alvorlig side og kanskje litt mindre alvorlig side. Så vi skal starte med juleglans og innmatkake. Det peneste juletreet jeg har sett i mitt liv var juletreet i Svingen. Og det juletreet vart penere og penere for hårdt år. Det rakk helt opp i taket og var dryssfullt av glitter og glasskuler, papirkørger og lys. 8 dager før jul pyntet de juletreet i Svingen. Menn og kjæring, den voksne sønn og de tre unga, og alle vi andre unga som bodde i grena omkring Svingen, fikk vara med og se på. Sett dek pent på senga nå, så skal det få se på, sa kjæringa. Og vi klumpet oss ihop opp i senga, skubbet og flyttet oss, så det skulle bli plass til alle. Vi sa ikke et ord, vi bare såg. Helt til det var noen som banka på ruta og ropte navnet våres. Det var utsendinger hemmanifra, store søsken, som skulle få oss tilbars, til hverdagen, til vedhogging og kveldskrauten og skoleleksa. Og da var det litt moro å fortelle at vi hadde vært i Svingen. Ingen skulle gå dit. Folk i Svingen var møksomme og dumme. De kunne ikke hentere penger. Ikke hadde de gris, så det ble noe julkveldsmat. Vedtomt var det i skåren der nesten støtt. Og et nytt klesplagg hadde ikke unga der fått på mange år. Hadde de tjent litt ekstra til jul, så kjøpte de juletrepynt. Hvorfor kan ikke vi ha slikt juletre som de har i Svingen da, kunne vi unga sige, der vi satt i tjukke gensere og åt blodklubb. Jo, ville du heller sitte her og fryse og ikke ha noe mat så? Og det var forklaring nok for oss. Vi godtok den, for da skjønte vi at vi hadde bedre enn folka i Svingen. Vi hadde bedre enn mange andre, og humor delte ut en fleskbete og litt mjølk til dem som ikke hadde. Slik var det å ha god råd, tenkte vi unga, der vi gikk i tussmørket og delte ut til dem som satt trångt i det. Den gamle kjæringa inn i skaven, folde hendene og gret da vi kom. Vi følte oss nesten som engler der vi sto ved døra og hørte hvor snille vi var. Og den giktbrøtende kællen oppå loftet i svedstugu, han sa både takk og ære. Så hadde vi bare Svingen att. Humor hadde sendt meg pølse som vi skulle levere der også. Men det er vel lite stort hjelp i det. De greier ikke å gjemme noe til julekvelden, kjem, sa mor. Da hun putte pølsa i kørja. «Vi kommer litt julmat, vi», sa vi da vi kom inn. «Takk for det, legg pølsa på bordet», sa kjæringa. Menn satte fram stol åt oss. Vi belaga oss på som og takksamheten som vi hadde møtt hos de andre som fikk julesmak. Men så flaug den vesle dotter der over gulvet og slo opp døra ut i den kalle stua. Der sto juletreet med den peneste og blankeste juletrepynten som tenkes kunne. Og så var vi unga like fattige at
Det var oppe i svingen de hadde juleglansen, tenkte vi. Og så gikk vi sakte hemat og åt innmatkaker. Da fortsetter vi med en fortelling som heter «Den vesle bygda», som glemte at det var jul. Høgt oppe i åsen lå det ei lita bygd for seg sjøl. Folk som bodde der var akkurat slik som andre folk i andre bygder. Noen var store, og noen var små. Noen var flinke, og noen var late. Og noen likte fiskeboller bedre enn kjøttkaker, og noen likte kjøttkaker bedre enn fiskeboller. Så de var nokså forskjellige, men når det gjaldt én ting, var de helt like alle sammen. De var så fæle til å glemme. Og da glemte de merkeligste ting alle på en gang. En gang glemte de å ta på seg sko. Det hadde vært veldig varmt hele sommeren, så alle hadde gått barbeint. Og da det ble høst, glemte de å ta på seg sko. «Du, verdens rike, så kaldt det er nå da», sa de til hverandre. «Ja, jeg skjønner ikke åssen det skal gå hvis det blir kaldere enn det er nå», sa de. «Det blir verst når snøen kommer», sa de. Og da snøen kom, gikk de barbeint ut og sa, «Og nå må det være mange kuldegrader». Og slik gikk de og fraus. Men så var det en dag det sto to kjerringer på et veikryss og pratet med hverandre og fraus på beina. Da fikk de se en guttunge som spurte smeden om hvorfor han skodde hesten. Og da skjønte kjerringene at de hadde glemt å ta på seg sko. Så sprang kjerringene hjem og tok på seg sko, og etterpå gikk den ene kjerringa i øst og den andre kjerringa i vest og fortalte folk hvorfor de fraus på beina. Og så tok de på seg sko alle sammen. En annen gang hadde de glemt å spise. De gikk flere dager uten mat, og til slutt ble de syke alle sammen og måtte gå og legge seg og ringe etter doktoren. Men han kunne ikke komme, for han hadde også glemt å spise, så han var like syk som de andre. Men en dag doktoren var på beina, kom det fram en musunge med en ostebit i munnen, og da skjønte doktoren hva det var de hadde glemt. Og så sto han opp og spiste, og etterpå reiste han rundt på sykebesøk i hele bygda, og sa at de bare hadde glemt å spise. Og så sto alle sammen opp og spiste, og så ble de friske igjen. Men verst var det den gangen de glemte at det snart var jul. Da det ble lille julaften, var det ingen som hadde gjort rent i huset og hengt opp rene gardiner, og ingen hadde funnet juletre, og i butikkvinduene var det ikke så mye som ei julenissemaske engang. Skoleungene sto på skolen og sang «Kom mai, du skjønne Mille», og det fantes ikke så mye som en eneste smultring i en eneste kakeboks i hele bygda. I ei lita stue aller øverst i bygda, like ved skaubrynet, gikk det ei lita jente og tenkte og tenkte. Hun var bare 5 år, og ellers så brukte hun å hoppe og danse og leke og ha det moro, men nå gikk hun bare og tenkte. Hun gikk inn i skauen og sto og så på de små granbuskene. «Det er noe vi har glemt nå igjen», sa veslejenta til seg sjøl. «Det er noe med ei lita gran, men jeg husker ikke hva det er.» Så gikk jenta inn i stua og fant ei saks og litt gråpapir. «Det er noe med ei saks også», tenkte jenta, «men jeg kan ikke huske hva det er.» Så gikk jenta på låven, og der fikk hun se et kornbann som far hennes hadde hengt høyt under en takbjelke, så musa ikke skulle få tak i det. «Det er noe med dette kornbannet også», tenkte jenta. Og så sto hun der og så seg omkring. Og så fikk hun se den lange stanga som de brukte å ha juleneke på. Og da husket den vesle jenta at det snart var jul. «Og det er jo lille julaften, det er jo lille julaften», ropte jenta, og sprang inn for å fortelle det til mor og far. Men de var ikke inne. «Å, åssen skal jeg få sagt fra til alle i hele bygda at det snart er jul? Åssen skal jeg få sagt fra til alle i hele bygda at det er lille julaften?» sa jenta. Hun prøvde å ta den høye stanga og sette juleneket i toppen på den, men det greide hun ikke. Men så skjønte hun hva hun skulle gjøre. Flaggstanga! Hun kunne heise opp juleneket i flaggstanga.
Og det greide hun. Og så fort veslejenta hadde gjort det, fløy en liten meis fra den øverste greina på den høgste grana, så snøen raste nedover stammen. «Hvor skal du, hvor skal du?» kvitret de andre meisene, som satt og halvsov innimellom greinene. «Det er jul, det er jul!» Veslejenta har satt opp julenek. Vi blir med», sang de andre meisene og fløy av sted. «Hvor skal dere hen, hvor skal dere hen?» ropte spurvene som satt på telefontråden. «Det er jul, det er jul! Veslejenta har satt opp julenek», sang meisene. Vi blir med», sang spurvene og startet på likt ifra telefontrådene, så alle telefondamene fikk dotter i ørene. Og akkurat da lettet alle dompappene fra nypebusken i hagen. Damene på telefonsentralen sprang bort til vinduet for å se hvor fuglene skulle, og da så de juleneket i flaggstanga. Og damene til å ringe rundt i hele bygda og fortelle at de hadde glemt at det snart var jul. Og folk til å bake og koke og steike. Noen gjorde rent i huset, og noen hengte opp reine gardiner, og noen gikk ut i skauen og fant juletre, og noen pakket inn julegavene som de hadde gjemt unna før de begynte å glemme, og noen hengte opp julestjerner i vinduene. Til slutt klatret alle sammen i hele bygda opp i ei kjempediger balje som snekkeren hadde lagd, mens de andre pyntet og gjorde i stand til jul, og så badet de alle på en gang. Og akkurat da de var ferdige, og hadde fått på seg reine klær, og mora til veslejenta i stua aller øverste bygda, sto og knyttet ei rød sløyfe i håret på henne. Akkurat da ringte kirkeklokkene, og så var det jul. Den vesle gutten og julenissetoget. Det var en gang en liten jente som skulle gå ned i stasjonsbyen søndagen før jul og se i butikkvinduene. Og som hun gikk bortover veien, fikk hun se en liten gutt i grå klær som satt på snøplogkanten og slang med beina. Jenta stansa, for hun hadde aldri sett den vesle gutten før, og hun visste at når de var så små som han, så fikk de ikke lov til å være ute alene etter at det hadde blitt mørkt. «Hvorfor sitter du her?» sa jenta. «For ikke noe akkurat», sa gutten. Han hadde så tynn, rar stemme. «Har faren og moren din gått ifra deg for å se på juleutstillingen?» spurte jenta. «Kom og bli med meg nå, så skal vi nok finne dem igjen», sa hun, og tok gutten i handa. Han hadde ikke votter på seg, men han var god og varm. «Nå skal vi gå og se på alle nissene i butikkvinduet vi», sa jenta. «Nisser? Hva er det for noe?» sa gutten. «Vet du ikke hva nisser er?» lo jenta. «Da skal du jammen få se det snart.» Og så gikk de til de kom utenfor den store butikken. Der hang det nissemasker i alle vinduene, og i det største vinduet var det et tog. Et stort leketog, og i alle vognene satte nisser, og toget hadde ordentlig lys og gikk gjennom tunneller og over bruer. «Der ser du nisser», sa jenta. «Heter alle vognene nisser?» sa den vesle gutten. «Nei da», sa jenta. «Men de små mennene som sitter i vognene, det er nisser.» «Ja, det er ikke ordentlige nisser altså. For det er ikke noe som heter nisser. Det er bare noe vi sier når det er jula. Det er bare bittesmå unger som tror på nisser.» «Sånne små unger som meg», sa gutten. «Da vil jeg jammen tro på nissene.» «Morn, nisser!» ropte han. Og jenta ble helt paff, for alle nissene smilte og blunka med øynene til den vesle gutten. Alle som sto og så på sa, «Neimen du store verden, tenk at nissene kan blunke med øynene og smile. Ja, nå finner de på mye rart for å lokke penger av folk. Men jammen var det moro. Nå skal vi stå her og se om nissene snart smiler igjen.» Men nå satt nissene akkurat som før, stiv i ansiktet, med røde små luer, og kjørte inn i tunneller og ut av tunneller.
og en av de minste nissene som satt i den siste vogna holdt på å dette ut. Hver gang toget skulle svinge opp på brua, så lente nissen seg mer og mer over på sida. «Pass deg så du ikke detter ut, nisse!» ropte den vesle gutten. Og nissen gjorde et kast på seg og satte seg rett opp og fint midt i vogna. Og nå ropte folk enda over seg. «Maken til morsomme nisser! Ja, i år har de jammen vært flinke til å lage vindusutstilling her. Nå skal vi se om de andre nissene gjør noe rart.» Men nissene bare satt så stive som pinner og kjørte over bruer og forbi små stasjoner. «Er det ikke en nissestasjonsmester her da?» sa gutten. «Nei, det er nok ikke det», sa jenta. «Det kan vel hende», sa gutten. «Titt deg, nissestasjonsmester», ropte gutten. Og med en gang kom det ut en liten stasjonsmester og blåste i fløyta si og smatt inn igjen, nesten før noen hadde sett ham. «Nei, men det var nå det morsomste», sa de som sto og så på. «Det må være noen som dirigerer det hele inne fra butikken. Vent litt nå, så kommer han nok ut igjen.» Men stasjonsmesteren kom ikke ut igjen. Og toget gikk i kroker og svinger, gjennom tunneller og over bruer. «De må da bli slitne av å kjøre slik og aldri stoppe», sa gutten. «Sånne tøysenisser blir vel ikke slitne vel», sa jenta. Og de voksne lo. «Det der er jammen en troskyldig liten gutt», sa de. «Tenk at han tror nissene er levende.» «Jeg tror det jeg vil, jeg», sa gutten. «Og nissene er slitne nå. Nå kan dere stoppe», ropte gutten. Og akkurat da stoppa toget. «Å, det begynner nok snart å gå igjen», sa folkene som sto og så på. «Vi får stå og vente.» «Det begynner ikke å gå igjen nå vel. Jeg ba dem jo om å stoppe», sa gutten. «Så får du be dem om å kjøre videre også da», sa folkene. «For nå begynte de nesten å bli litt sinte på gutten.» «Ja, så kjør videre da hvis dere vil», sa gutten. «Men nå må jeg gå hjem.» Og så begynte toget å kjøre igjen. Og jenta tok gutten i handa, og så gikk de bort over veien. «Nå får du si meg hvor du bor hen da», sa jenta. «Jeg bor i Nisseland», lo gutten. «Jeg er en liten nisse.» «Å nei da», sa jenta. «Men hvordan kunne du få nissene til å smile og gjøre akkurat det du sa til dem?» «Det hadde vel du greid også, det», sa gutten. «Nei, det hadde jeg vel ikke», sa jenta. «Å nei, du hadde vel ikke det, men det var noe nære på», sa den vesle gutten. «Morna, takk for i kveld, og god jul», sa han, og sprang inn på en sidevei og ble borte. Tusen takk, Lars Tore. Ordentlig julestemning. Neste gang vi møter deg, det er på selveste julaften. Hva er det du skal lese da? Da skal jeg lese juleevangeliet. Men vi skal også ta med en klassiker fra det vi kan kalles for julelitteratur da. H.C. Andersen, Piken med spovelstikkene. Det blir fint. Det gleder jeg meg til. Vi ses.